Hei og velkommen til SM Disc Golf sin dekning av Oslo Tour 2018 her på Muselunden. Vi I runde 2, front 9. Mitt navn Nidar, og jeg sitter her sammen med Fredrik Runsjø. Hei, her vi igjen. Og Fredrik, for de av dere som ikke har sett runde 1, han spilte ganske bra og med her på leadcarden. Den som spilte aller best, det var bodemann Ron Kaspersen, som spilte med minus 8 runde. Meget solid. Fredrik Runsjø på minus 7, Morten Falk på minus 5, Anders Sandvik og Tom-Henrik Sandvik, som ikke tror jeg slekt med hverandre, på minus 3. Vi på hull 1, 119 meter, OB lang på asfalt, og mye vind. Men hva vil du si om hullet her, du, Fredrik? Jeg tenker at sånn går litt bredt ut, men fairway driver, en til Holm og et årsabil for å få den feien inn. Man fikk ikke gå langt. Det et hull hvor man gjerne vil ligge og kaste rett mot kurven, egentlig. Håper på det beste og kjøre på. Ron har, som du sier, veldig solid spilt lenge og har mye erfaring. På tur mot Sør-Norge for å spille litt turneringer og sånn. Imponerende første runde han. Han spiller jo ikke her så ofte. Det gjør han ikke. Han går... Det ser ut som han har i det eldre, litt høy kanskje, men litt vanskelig å se. Den ser parkert ut. Ja, jeg treffer linja si veldig, veldig bra. Og får ikke noe turn der, bare får en rett linje og bare dumper ned mot kurven. Ja, ser en ganske intens venstre til høyre vind her oppe, så litt vanskelig å si hva det nede der. Ja, jeg gjør samme strategi som i sted, kaster turnoveren min og rett mot kurven. Ja, ser ut som det går... Går rett i kurven! Det går rimelig greit! Trengte ikke en eneste kjetting nesten, det var rett i! Plutselig, ja, det tok litt tid før vi skjønte at det var nice, fordi vi hørte jo ingenting, og vi så ingenting nesten. Og så fikk vi litt feedback fra hullet og der. Ja, det var veldig bra. Det som sprøtt her, det som sprøtt jo at det var en ace i 2017 også, av Håvard Strand, på akkurat det samme hullet, på runde 2. Det var fantastisk. Fin start på runden for min del, da. Jeg ligger et kast bak råden, og plutselig tar jeg et. Ligger et foran, hvis han setter birdie'en, da. Åh, nydelig fra The Birdie Man, Morten Falk her. Det var egentlig det jeg prøvde på, da. Så jeg kan si at jeg hadde litt dårligere kast enn jeg hadde planlagt. Morten jo sponset av DG Shop, samme som Anders Sandvik. Stemmer. Som trener og vel kjæreste med Lykke. Stemmer. Jeg tror gift også. Det kan godt hende. Det vet jeg ikke. Følger Facebook. Følger Facebook så det gift og et sånn power couple med styrketrening, frisbee golf. Anders har veldig mye power og kaster overhand på dette hullet da. Litt ambisiøs kanskje, jeg vet ikke. Men han kommer... Ligger på 10-12 meter der, så det går langt nok. Fin start på runden. Veldig fortjent. Jeg synes det til Alfa. Ikke det at du ser sensasjonen gule? Ja. Litt skuffet at jeg ikke får putta da, for at det er greit å ha gjort unna den første putten. Men, Håper du å varme opp nok da, før runden startet. Tom-Henrik, jeg fikk ikke snakke så mye om han fra Ekeberg. Veldig, har spilt mange år, veldig erfaren spiller. Har en veldig fin spinput som går litt høyt dessverre og får skip. Men som du sier, man kan alltid regne med Tom-Henrik i sånne turneringer som det her. Han har mye erfaring å bygge på. Veldig hyggelig å spille med også. Solid putt der. Fra en av de som har kanskje den lengste forehanden jeg har sett i Norge. Han er en av de få som kaster i hvert fall 150 meter med forehand. Og det ekstremt imponerende. Han har et 150 meters kast på Instagrammen sin, som går inn og sjekker litt i slow motion, for de som vil lære litt teknikk. Ja. Fin birdie også. Tydeligvis er han god til å putte, så det lover godt for runden her. Mens Morten og Tom-Henrik setter sine putter. Da. Morten for birdie og Tom-Henrik for par. Ja. Ikke den verste starten for gruppa her. En imponerende start der med... Altså hvis man legger alt sammen, så er det gjennomsnittlig birdie på alle. Ja. Veldig, veldig bra. Veldig bra. Med Ace der skjedde den første turneringsreisen for min del. Man treffer jo Ace på vanlig runde, men det gøy når man får det på film. Ja.
Jeg treffer ikke så veldig, veldig mange acer for min del, men la oss gå her til hull 2 og snakke om det her 107 meter lange hullet med en mando til høyre for første lyttestolpen rett ut av T-pad. Her kommer vinden til å spille mye inn, men heldigvis for gutta på T-pad her nå, så det en vind som kommer bakfra og får litt dyttehjelp. Mange som sier at man skal legge ace-disken på hylla, men jeg liker den så godt, så jeg kaster den igjen. Ja, legger den på green i stedet. Ja, legger den litt for bredt. Jeg fikk en fin skip i sted, men nå får jeg ikke den fine faden inn som jeg hadde hoppet på. Da. Ron, sannsynligvis noe destroyer eller strike eller et eller annet. Litt usikker på hva han kaster faktisk, men det mye innova. Går også litt kort og bredt, og vi får nok begge muligheten til å sette longest putt som det på dette hullet. Da. Og litt lav fra Morten. Og snikes over første lille der, men... Jeg tror jeg nesten aldri har sett Morten få par på dule her, for den vanligvis såpass precis. Så litt overrasket over at han kaster den nedover der. Mens Anders viser faren sin, men får den litt for mye tørne over. Gir ikke nok luft, og da fortsetter den bare å styrte ned. Vi ser om... Tom-Henrik kaster av og til litt sånn midrange sånn, på sånne hull, men her ser det ut som en litt raskere disk, tror jeg. Kaster den ned Discraft, blant annet. Litt forskjellig. Mye blandet bag for han. Litt overrasket å se at det ikke er flere som er oppe og snuser på en birdie putt, selv om det her er forholdsvis enkelt. Ja. Men alle på kortet her burde kunne treffe sirkelen noen 8-10 ganger. Så her er vi nok alle bare litt off i starten av runden her, og vi får... Bare et innspill langputter. Bra run fra Anders der. Kan det være at de er rett og slett i ace-sjokk fortsatt? Da blir det vanskelig å fokusere seg. Samtidig. Sannsynlig er det det. Men det er jo verdt å nevne at det er ikke så rart at du får ace som er sponset av ace-sjokk. Det ligger i navnet, og jeg gikk bare og ventet på den egentlig. Kålet det nesten før den gikk der. Alle spiller oss inn, og vi kan tappe ut. Ellers så kan jeg anbefale å sjekke ut H-Shop sin Facebook-side da, hvis man vil handle fra glade gutter på Vestlandet. Det begynner å bli, litt konkurranse rundt også. Her er DG-Shop. Flyshop, og det er Back 9, en ny butikk oppe på Hamar, tror jeg. Ja, Frisbee-butikk, en som er både i Trondheim og i Bodø. Ja. Veldig, veldig gøy at det dukker opp. Folk får kjøpe seg disker, og det skaper en vekst, og spillere som satser litt for å komme på lag. Og utrolig gøy å se at det er så mange spillere som engasjerer seg under sporten. Da. Det Absolutt. Er kjempegøy. Her har vi jo to fra DG Shop, og vi har Ace Shop. Og vi har jo flere... Vi hadde jo DG Shop i sted også, med lykke. Stemmer. Så det er alltid hyggelig når man får litt sånn anerkjennelse fra butikken, og man har lyst til å bli sponset med noen disker og få være med å promotere. Da. Det skaper engasjement og vekst. Det synes jeg er kjempebra. Håper jeg flere og flere... bruker dem da, og handler fra dem også for å støtte opp om, sånn at vi får et større miljø. Det er helt enig. Så ser vi du kastet inn ledelsen til Ron på første kastet ditt, men det er da dere to som er i tetflaten her, tre kastet foran Morten. Vi snakker om tre, hull 3, 60 meter, dobbelmann går rett frem her. En liten lyttestolpe som man ikke skal tenke på helst. Prøv å kaste så rett som mulig. Og i dag er det knallhardt her i bakken, og vi så runde 1 opp til 10 meter lange, ikke skippet, men bare rett og slett, ja, den begynte å skli nedover. Vi ser din stoppe heldigvis. Veldig bra kast her. Sikter egentlig på toppen av lyktestoppen her, og justerer litt. Gikk ned på speed til en putter som heller glir opp i midten, og treffer jo linja mi helt perfekt, og... Samme ser det ut som Ron gjør. Han får jo god rull. Oi, det er ikke ofte man ser det den veien. Man ser ofte rull her, men ikke sånn. Nei. Han kaster litt mer heiser. Kan også være lurt det. Man er litt mer treffsikker med heiseren da. Morten gjør også et veldig fint kast, tror jeg. Men den sklir stykket til høyre da. Men han slipper å gå på dropp. Han har vel en 7 meters putt der. 6-7 meter. Henrik, passer en midrange. Treffer også. Her er vi alle veldig presise i midten. Det er en grunn til at det er lead card i Open her også. Får vi se. Jeg føler Anders, han kan være litt forskjellig nå. Jeg har sett den både med overhand og forehand. Og
vise frem forhandkunsten her. Med ekstremt bra kastet også. Treffer rett under kurven og får en veldig, veldig bra skip og bare lander rett under 4-5 meter. Oi, ikke rull. Nei, det der så fort, fort gjort. Stopper heldigvis på plan 1. Hvis den går helt ned der, så kan ja, du ser faktisk han... Han, vi tipser han om at han kan legge ned minen igjen og ta kast fra samme sted. Det ikke så dumt. Nei. Slipper man å risikere en ny rull da, hvis man kaster lenger ned. Ja, hvis man har det nett på der, så det, så det egentlig det eneste fornuftige å gjøre. Oi, Morten, litt off. Ikke noe lett putt fra den vinkelen, men han jo vanligvis en ganske god putter. Mm. Så, men han slipper heldigvis med skrekken og har en greier tur. Det har faktisk hørt mange ganger at hvis man, folk som tror at hvis man plukker opp minien, så kan man ikke gå tilbake igjen. Men det, men det faktisk sånn at hvis man velger det, og finner ut at kommer, nei, jeg vil ikke kaste her, så kan man alltid velge å gå til, til samme sted som man har kastet fra, og da skal gruppa bli enige om at man sikkert har kommet på samme sted. Da. Mm. Så det et godt tips der. Hvis man usikker, tenk, skal jeg kaste fra samme sted? Mm. Det gjorde jo Anders veldig lurt det her. Ellers tapper resten inn for Burleys, med eget solide driver alle. Litt synd for Morten og Anders satt i bombeputten, men de cleaner opp best mulig. Mm. Ja, å se en hel gruppe som så her ligger på green, det er... Ja, det må jeg si, det er imponerende. Mm. Det gir jo litt situasjon for det å romme, forhold til Morten. Men det er jo mange Burleys man kan plukke her, så hvis man har dagen, så... Det er mye golf igjen. Hull 4, 87 meter. Sponsa av Natural Born Disc Golfer. Var The Monkey Hole, turneringen her. Var nok et større apehull i fjor med hensyn til at det var det vanskeligste hullet. Det er det ikke i år. Mye hardere, men det er et vanskelig kast allikevel. Må til venstre for det første treet der. Ingenting som OB, men en tricky kurplassering i et langt tunnelkast. Så vi får se litt hva de velger, men det er nok backhand som er det som gjelder her. Litt hardt, prøv å komme oss og skippe litt opp til høyre og kanskje få en litt rull fram mot kurv. Vi står og venter litt på folk, men jeg går for å gjøre det samme. Den går, bommer linja mi og går opp i bakken på venstre og får tidens uheldige rull her. Går i sakte film og ser på den rulle Mando. Dessverre, så jeg får på testen her for dropzone. Ja. Litt annen utfall enn i stad hvor jeg var oppe i kurvkant. Ron tvinger den over. Det er nesten litt... Oi, den kan bli veldig bra hvis den holder seg på innsida. Ja, da. Den. Kaster en overstabil disk ut på Anizer og får en helt fantastisk linje der. Slå med at Ron er nesten Norges svar på Nicola Castro. Han er også kjent for å tvinge over overstabile disker på akkurat samme måten som Ron gjorde her. Her skjer det samme med Tom-Henrik. Får en rull. Det er det som skjer da. Går man kort, så er det, ruller man veldig ofte ut forbi Mandon, dessverre. Mm. Morten treffer Mandon, men stopper litt kort da. Mm. Men har god mulighet til å spille seg inn. Så vi får den kongen på kortet, men tørner den litt over. At et par får den over, den tørner den over. Men av og til handler det litt om å få finne flyten og i løpet av runden. Ja, ja, sånn personlig må jeg si at forehand er ikke det første jeg tenker når det står på T-pad her, men man må spille med det kastet man er mest sikker på, og en... Vi treffer en rot her. Oi, se på den rullen der. Heldigvis er det ikke OB. Nei, det er ikke OB annet enn på fotballbanen, men der skal man ikke komme. Litt kjipt, jeg føler jeg har en ganske grei linje der, men treffer en av de røttene rett foran kurven der, og da kjører han og går det. Jeg får bare ta det med smil og spille meg inn for dobbelt bogey da. Mm. Kjedelig innspill også for Tom-Henrik, som skjenker den litt til venstre. Rett til tre. Bipper den litt tidlig. Fint innspill fra Anders der. Tom-Henrik spiller seg inn. Morten skal spille seg inn, gå på oversiden og gjør det bra. Det er jo å utnytte bakken og gjære der, da. Kommer litt fra oversiden og sklir ned. Her ser vi innspillet mitt, går litt lavt. Men her kan man også kaste ganske hardt rett mot kurven, for man har den bakken og man går ikke langt. Da. Det er ikke mye risiko.
och drive in I en backe på en måte Nei. Som du gjør. Risikoen jo at man får ny rull, da. Men det kan man kan ikke spekulere I det på en måte alltid. Jeg fornøyd med å tappe inn for dobbelt bogey der. Med tanke på hvordan hullet har gått da, så det bare å ta den scoren og gå videre. Ja, fin putt. Får vi se da, Ron har jo mulighet til å ta tre kast ledelse her hvis han setter en burdin. Det gjør han. Ja, veldig bra. Elegant kasting fra Ron. Veldig god start på han. En birdie, par birdie. Mm. Solid. Sånn det skal være. Viser at han har fortjent plassen på leadcardet og stikker av gårde med en ganske solid ledelse. Da. Men som vi har sett, da, så snur det jo... Dette en bane som han aldri kan ta helt for hit. Nei. Fra første runde så vi jo mye oppsvinger og nedsvinger. Og kurva og en god del OB som er satt opp I forbindelse med turneringen, så ja, det er mye igjen. Det ser du nødvendig at Ron har et greit trekastledelse. Ja. Hull 5, 54 meter. Det tre mandoer til venstre. Du skal få de store jernstengene. Og så det OB på trikkerskinnet og over. Håper ikke får det demonstrert, men det I hvert fall to hovedkast. Den turnoveren, midrange eller putter, som vi ser Ron her. Den, ja, vi får faktisk se hoben, tror jeg. Ja. Det skal bli hobe. Det jo ofte det som skjer hvis man går litt for tett eller litt for skarp vinkel. Mm. Man vil gå brett, og så har man som holder linja og lander flatt ved kurven. Da. Så Morten veldig god på vanligvis. Han kaster jokeren sin og har en veldig grei 6-7 meters putt der for birdie. Så det forehand da, som gjelder å komme inn. Anders, jeg kaster forehand på det hullet her. Også ganske trygt kast, med at man kan gå ganske brett og få den skippen opp, eller bare stoppe I bakken. Det jo en kongeskip med 16 Firebird der. Elegant kast, og få den perfekte skippen opp. Samme disken. Får vi se om det samme resultatet på det, Fredrik? Ja. Går litt høyere og litt skarpere, så jeg får aldri helt den flyten inn jeg vil da. Men jeg går ikke over og har en... Ganske enkelt ut egentlig derfra. Ja, det en mann... Nei, det ikke. Våre veldig tommel. Bred overhandkast, tommelkast. Får ikke resultatene opp, og han kjenner det med en gang han slipper disken der. Må bare spille seg inn for par. Så blir det innspill. Jeg tror faktisk det første gang jeg har sett en overhand på det hullet her. Enkelt par for Ron. Ikke så enkelt egentlig, med tanke på at han kaster nedenifra fra 10-11 meter. Ja, det var jo en putt fra Bode til Muselund, rett I. Imponerende. Og jeg bommer, så får ikke muligheten til å utnytte at han har gått OB der. Så han viser jo selvsikkerhet på starten da, og tar raskt initiativ og ledelsen, Ron. Veldig imponerende, så den. Og Morten I motvind, den bare løftes opp. Ja, det litt trekk i luftet her, man kjenner. Litt skuffet selvfølgelig blir jo jeg, og Tom-Henrik også. Han pleier jo vanligvis å ligge til birdie på det hullet her. Morten pleier å sette birdie inn. Men Ron får jo også par, men han nok den mest fornøyde av oss. For han, ja, unntatt Anders da, selvfølgelig. Han jo nydelig. Slapper av og bare tapper enkeltlig. Ja, ikke noe hokus pokus med den putten der, nei. Lær av Anders. Ja. Gjør som Anders. bra jobba. Ja, Tom-Henrik ikke helt fornøyd. Grei par. Ja. Det bare Anders som skilles ut med børgen der. Jeg må si litt overrasket over at det ikke ser flere på kortet, men det mye vind og ikke bare. Hull 6, 54 meter, OB lang og på den diagonale stien dere ser dronen flyr over her. Her det mye som kan skje. Man vil nok se putterkast her. Enten backhand eller forehand over OB hele turen. Bommer man, eller ligger man ikke god første kastet, så det en OB-zone, altså det vanlige OB deretter.
nesten min race run. Ja, det var jo ace-premie på det her, men ikke sikker at det var det resultatet Anders hadde håpet på der. Det lett å gå oberlang, at man får den rullen, eller at den sklir ut da. Så her gjelder det å gå litt lavt, og bare... Egentlig er det ganske... Man tar mye kast på å spille på par på det hjulet her, for det er veldig lett å gå over. Med litt lengre gress også, så er det sannsynlig for skip ikke så stor, men allikevel stor nok for Morten som går over der. Det er jo egentlig ganske perfekt kast, men marginen er så små da, helt der nede. Det er lett å få den ut. Samme skjer med meg, at jeg går litt for tett på, men noe overstabilt da, og da må jeg ta til takke med out of bounds. Kul som jeg var veldig usikker på før turneringen, så har jeg fått det helt til denne runden her. Det her hullet er jo det hullet som straffer mest, med flest dobbeltbogey eller mer. Ja. Så det er 17. vanskelig, altså det tredje vanskeligste hullet på banen. Det er litt med forstå. Den droppzonen her også, som du må fortsatt gå ganske tett på kurven da. Så du må legge litt mer inn enn du kanskje ville gjort ellers. Morten greier ikke helt å bestemme seg om han skal gå forehand eller backhand, men velger forehand og går litt kort, men legger inn for falkdistanse. Imponerende, for det forehandingsspillet der er ikke lett. Jeg foretrekker å jump-putte meg ned. Får den litt høy da, og da er jeg veldig, veldig og går over. Nå er det jo litt sånn, starter med et smell med ace, og så to dobbelt bogis på rad. Det er veldig omtrent da. Begynner å kjenne litt at nå må jeg snu det. Ja. Ron kan legge seg inn, smyge seg ned til et par. Ja, gjør det eneste fornuftige å legge seg opp. Går vel opp til en femkast ledelse da, faktisk. Classic. Ikke classic av vi har, men av vi har. Putten approach. Litt lav for Tom-Henrik. Litt for lav for Tom-Henrik, ja. Det er en vanskelig putt, men... Nei! Her ser vi hvor lett man plutselig ruller ut, dessverre, for Anders også. Ja, det blir... Dobbelt straffa der altså, og ikke, man må være bestemt på putten fra den instansen der, hvis ikke så blir man straffa spesielt på de kurvene som er her. Ja. Det ser vi jo Morten da i sin putt. Vil i kurven, havne i kurven. Veldig, veldig bra. Anders, og jeg tapper inn for dobbelt bogey, selvfølgelig ikke et ønsket resultat, men vi må bare ta til takke med det vi får. Ja. Ikke så mye annet å gjøre nå. Bare velge å smile. Ja, ikke så mye annet å gjøre. Gå videre. Et kast av gangen, og det er jo mange hull å gjøre det på enda. Jeg synes det kan være litt avgjørende det, hvordan man på en måte, hvordan de neste hullene går etter man har fått par dogis og dobbelt dogis. Klarer man å snu det, eller fortsetter man det sporet da. I Ron og Morten begynner å kunne slukke på andre plassen. Og jeg 5 kast bak, Morten 6 kast bak ledelsen. Så han begynner å slukke av gårde med fyr. Ja, absolutt. Det er mange mandler man skal forbi, inkludert her på hull 7. Der er det mandler på alle trær. Og ja, til høyre for de da, og til venstre for alle metallstenger som dere ser på høyresiden med nettet. Så det er tunnelkast i god urban stil. Ikke så veldig langt da, bare 68 meter, så en putter eller midrange holder i massevis. Litt luft man kan velge å leke seg med der oppe, men de fleste går lavt, sånn som Ron her. Går litt kortere enn han har sett for seg antallet. Ligger på en 10-12 meter, men innenfor rangeen det. Litt sånn motvind i luften her. Ikke så veldig tungt, men man kjenner det på T-paden. Og man også tenker litt på liksom, hva slags stabilitet man skal bruke på disken. Og får man noe oppdrift, får man noe fremdrift, styrter den. Veldig noen krevende hull mentalt å gå på tid, men også utføre selve kastet. Da. Tom-Henrik har jo gjort det med perfeksjon der, smyger seg forbi kurven, og det ser ut som Morten gjør det samme. Ja, absolutt. Fantastisk kast, begge to. Jeg går foran igjen, litt fordi jeg ikke kjente meg trygg på backhanden, og justerer fra i sted. Da. Får ikke den flippen, og skipper fint inn på kurven. Det er på 4-5 meter der, så det burde være en fin range for en putte. Harpen er fint for min del på den avstanden der. Bare går lavt og flatt, egentlig. Snakker om lavt, det var litt det laveste laget for Anders. Anders prøver vel på det samme. Går man inn i nettingen, så spretter han ofte ut igjen da, med forehanden. Her er jo også gresset, ikke sant? Begynner med en gang man toucher deg, så stopper den og
ganske raskt. Og vi ser Rons birdie putt fra en 7-8 meter. Den som tidligere var litt solid, da, så bommer litt lavt på høyresiden. Dere henger nok et par grener ganske lavt foran også, så det ja. Spiller nok inn litt I hodet. Fortsatt ingen som har tatt TV CTP-premien bak der. Kan jo tyde på at det kanskje noe lureri ute og går. Ja, det kan være det, jo. Vi ser på gjengen. Tom-Henrik får en veldig, veldig fin birdie. Morten også. Jeg liker at Morten bare kopierer Tom-Henrik med å bruke seg av kurvkant inn. Får vi se om du, Fredrik, vil gjøre det samme, eller om du vil bare kaste rett til kjetting? Bomma et par korte første runden, men jeg følte meg ganske trygg på puttinga egentlig hele veien. Så her så lenge jeg tar meg god tid, puster dypt inn før jeg slipper den, så skal den sitte 10 av 10 ganger fra den avstanden. Ja, riktig. Så Ron og Anders rydder opp. Fint hull der, og ganske bra med 3 bøler på kortet. Mm. Ikke noe enkelt hull. Vi har litt av de enkle hullene, har vi ikke helt fått til, men de krevende hullene har vi gjort, stort sett gjort ganske bra for rundene. Det er lagt å koste av. Fint for både Morten og jeg å ta et kast nærmere I Ron, som har fått den ledelsen. Litt mer spenning, litt mer press. Vi går inn I hull 8, som 66 meter. Det til venstre for de store trærne her, så det Mando. Og så det en O-N Island Green. Ja, det vel forehand som vi vil se mest av her, men en anheise kan også funke, eller overhand, beklager den fra Tom-Henrik. Tommeltippet som går, skal lande inn mot høyre på slutten, gjør det veldig, veldig bra. Kommer OB-en, Mandoen nesten aldri I spill, og stopper bare akkurat der den lander. Morten har jo en power forehand, da. Mye kraft, og tilsynelatende bra kontroll på kurven her. Litt kort, men man fornøyd med å komme utenfor Mandoen, selvfølgelig. Og sniker det rundt du også? Jeg går tett på begge rundene. Litt ufrivillig, men når man først kommer så tett på, da, så har man stort sett en veldig enkel putt. Da får vi en demonstrasjon av Anheuseren. Det veldig tett på her nå, synes jeg. Man må gå tett på, for det lett å fare forbi. Sant, ja, snakker om. Da har vi jo alle ganske bra kast, faktisk. Alle ligger innenfor sirkelen, vil jeg anta. Mm. Fantastisk putt av Morten, bra utført. Oppover, og vind må tenke på. Tom-Henrik også. Ja, 2 av 2, så langt. Jeg fikk jo æren å se de her puttinga live in action. Da vi spilte I hull 14, som deler kurven her med hull 8. Anders med en nesten litt vanskelig putt, og så nesten litt lenger ut faktisk fra toppen der. 7-8 meter, tipper jeg. Kanskje 9. Ron ikke innenfor birdie. Jeg vet ikke helt hva som skjedde, men han får en tilsvarende langere tur. Kanskje preget av, mulig preget av putten på forrige hull. Jeg kjenner litt på det når man blir alltid litt sånn syk av uten å få bområ, for da tenker man, shit, nå må jeg treffe, men heldigvis sniker jeg den over. Ron kan skulle til å si tappe inn for par her, men den treffer litt høyt igjen, og plutselig vi, ja, både Morten og jeg nærmet oss enda litt mer da. Hente 2 kast der her på et hull. Det skjer så fort på den vannet her at det svinger sånn frem tilbake. Nå det en 2 kast ledelse. Det ganske tygg ledelse, vil jeg si. Og Morten 3 kast bak. Kom Henrik og Anders. De hengte helt med, men Kom Henrik har jo klart å snu starten sin og flytta veldig bra. Og Anders har satt noen gode putter og gleder meg til å se det litt. Her hull 9, det turneringshull, det I drift lenger. Det OB I barnehagen og I OB-feltet til venstre, og lang. Også Mando til venstre for første lyktestolpe ut fra T-pad. Og det her en god punch for å komme seg ned hit. Det 138 meter ned på en opphøyd kurv, så ikke overraskende. Det andre vanskeligste hullet på bane I turneringen med bare 4 birdier I løpet av dagen. Tom-Henrik med en smooth teknikk. Han kaster veldig langt og presist. Her gjelder det å få disken til å fly. Jobbe med lufta og et av de bedre kastene jeg har sett på hullet her I helgen. Og Morten bommer mandoen.
en sjelden bom der, at han går litt på innsiden av mandoen. Det jo et gammelt hull da, men det jo ikke noe vi spiller til vanlig. Nei. Så her gjelder det å gå litt bredt, få disken på å flyte til høyre, og så ja, den. Den får nok litt for mye turn der på den strøren min. Prøver å kompensere litt fra første runden, men ligger godt I fairwayen. Det som skjer med Morten at det ikke noe droppzone, så han må kaste på nytt. Mm. Og da, det også litt sånn mentalt utsiktene når vi andre kaster første kast, og han må da vente på å kaste sitt tredje kast. Jeg får demonstrert kraften ja. Til Anders. Power forehand fra Anders. Godt og litt under 140 meter lengde der. Gøy å se altså, når han kaster langt. Vi ser på Ron, han kaster en champion turn, som jo helt perfekt for det hullet her. Ja, kan nesten ikke gjøres bedre. Han gjør nydelig. Han ligger på en 5-6 meters putt der. Får den til å flyte perfekt. Klar bølgejakt fra Ron. Ja, han har nok nå hentet igjen nå et par putter som han gjerne skal ha I retura. Mm. Bra innspill også fra Morten. Heller å komme nærme. Opphøyt kurv, så der vil du ikke ha noe stress. Perfekt lengde. Bruker harpen bare for å dumpe inn og får det til å funke bra. Anders kan vurdere nok å gå for den her. Gjør det, ja. Gå høyt. Han gir en sjanse, det... ja. Veldig, veldig greit å safe run, egentlig. Han ligger på en kortere tur. Tom-Henrik vil nok også ha birdien. Litt lavt. Men jeg har jo ikke noe vanskeligere tur. Ja, 7 meter. Så tar Ron en av de 4 birdiene som var I løpet av hele turneringen. Fantastisk kast og veldig god comeback nå etter et par knotete kast han hadde på de forrige hullene. Så han back on track. Tar et kast på gjengen her og et par ekstra kast på Morten. Morten lå jo og lurer på andreplassen. Men nå blir det plutselig en sving der igjen. Så her endrer det seg hele tiden altså. Man kan aldri... Gå fort. Man skal ikke sette penger på den spiller for tidlig på den layouten her. Absolutt ikke. Svinger det. Morten blir vel inn for en sekser, tror jeg. Ja, det stemmer nok. Og gir en liten luke opp til meg og Ron, da. Og nærmere. Det gjør kanskje muligheten for de bak og hente inn et par kast på Morten. Ja. Ikke fornøyd, og det lett å forstå. Det et kast som Morten pleier å mestre ganske bra også. En lang enheiser og få den flyten inn. Så ser vi at Ron har da en trekastledelse foran Fredrik her på Lidkarl. Følge Morten og Tom-Henrik litt lengre bak. Mens Anders håper vi å se forbedre puttingen sin I back 10. Jeg vil bare si takk for følge så langt. Pass på at dere går inn på Patreon og støtter SM Disc Golf. Europas beste disc golf kanal uten tvil. Og så kommer jeg og Fredrik tilbake med back 10 ganske så kjapt. Vi ses.